Start!
Så
så vi må hjem fort og spise litt. Jeg har alt hjemme, og jeg holdt på å putte det I vasken. Ja, jeg tok det ut. Heldigvis så puttet jeg det ikke inn I vasken. Ok? Mamma, gidder du å filme? Of the game. Up by 7 points. 5 minutes left of the game. Fourth quarter. Very many steals. Come here!
Yes.